deg. Faen! Fy faen! Ja, det klikker for meg. Sorry. Jeg tar den bare ut, jeg. Så får du starte med. 200 kroner rett inn på kortet, det. Og gips og alt mulig jeg har brukt. Jeg prøver å lede 4-2. Ja, jeg skal slippe det var lurt. Faen, søker du på keyboardet, Thomas? Ja, nå, jeg takler ikke. Jeg kan ikke fortsette denne greien. Det er ikke bra for meg. Altså, jeg klarer ikke dette her, ass. Jeg blir så forbannet. Emilie, jeg har fått en drink til. Jeg har sølt opp min. Selvfølgelig, kjære. Alt for deg. Jeg elsker deg. Ikke søl! Den kan ikke dekke på! Nei, nå! Faen! Nå sølte jeg over alt her da, Emilie! Vent! Vent! Hva venter du? Du ga meg en åpen flaske, jeg så ikke den da. Kan du vente, Jostein? Jostein! Nei! Nei! Faen i helvete!